Nå skal vi morre oss med å lage en generell teller som kan telle både ene veien og andre veien. Nå skal vi lage oss en bidireksional teller. Her har vi en ganske generell struktur. Vi har 3 flip-flopper her, og så har vi 3 logiske blokker foran her, som skal bestemme hva som kommer inn på D-inngangen, bestemt av hva som kom ut på Q-inngangen forrige gang. Og så har vi også med noe som kan styre om telleren skal telle opp eller ned. Så har vi klokken som går inn på de flip-floppene. Så har vi en reset som vi kan sette enten til 0 eller 1, og så har vi en set som satt til 0. Så skal vi prøve denne sekvensen her. Her teller vi altså fra 1, 2, 3, 4, 5, hvis vi teller oppover. Hvis vi teller nedover, så går vi andre veien, fra 5 til 4, til 3, til 2, til 1. Bare for å få med oss alle tilstandene, så tar vi også tilstand 0, 6 og 7, og vi ser at når en går opp, så går en fra tilstand 0 til tilstand 1, fra tilstand 6 til tilstand 1, og fra tilstand 7 til tilstand 1. Og hvis den går nedover, så går den fra 0 til 5, og fra 6 til 5, og fra 7 til 5. Og her har jeg bare skrevet ut sånn at du ser at 1, det er binært 0, 0, 1, og 2 er binært 0, 1, 0, og denne representerer Q0, Q1 og Q2. Og da har vi en sånn tilstandstabell, hvor dette er nåværende tilstand, og dette er neste tilstand. Her er det om det er enten oppover eller nedover. Vi ser at for de 8 første så er det nedover, og så er det oppover. Og så er det nå-tilstanden. Og når vi har en nå-tilstand på 0, så skal vi altså gå nedover, og da går vi til 5. Og når vi har en nå-tilstand på 1, så skal vi også gå til 5. Og når vi har en nå-tilstand på 2, så skal vi gå nedover til 1, og så på her, hvis vi har en nå-tilstand på 0, så skal vi gå opp til 1. Har vi en nå-tilstand på 1, så skal vi gå opp til 1, og så videre. Så er det bare å ta den logiske konverteren i multisim, og så starte med Q0. Her er det vi ønsker å få laget logikk for. Vi har satt av 4 felter her, og da har vi 16 muligheter. De mulighetene er jo de som vi finner her. Vi bare putter inn det der, og så tar vi en logisk forenkling, og så får vi dette. Sånn ser det ut etter den logiske konverteren har gitt oss resultatet, og så er det bare å henge på den blokken som vi har laget, innportene her, og så D-porten ut der. Så er det logisk blokk nummer 2. Da er vi på Q1. Igjen så har vi 4 innganger og 1 utgang. Og da er det bare å kopiere her, inn der, trykke på forenkling, og så får vi dette uttrykket. Så er det bare å gå videre, og her ser vi at vi har fått et forslag fra den logiske konverteren. Vi henger bare på inngangene her. Og da er det sånn at UD, det var den øverste, og så er det Q2, og så er det Q1, og så er det Q0, så er det den nederste der, og så er det D på utgangen. Så er det logisk blokk nummer 3. Da henter vi herifra, har 4 forskjellige muligheter her, setter inn det vi har fra Q2 her, gjør en forenkling på dette uttrykket. Her er det som den logiske konverteren gir oss for den logiske blokk nummer 3. Da er vi ferdig med telleren, som kan telle både ene og andre veien. Nå er det på tide å teste vår lille teller. Vi starter med å telle oppover. Klokken er satt til 1 hertz, sånn at vi kan se at det teller.
Reset startes på 1, det vil si at vi da har 0 på telleren. Og så setter vi den i gang ved å sette reset til 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, og så er det til 1 igjen, og så er det 2, og så er det 3. Så kan vi snu og gå andre veien. 4, 3, 2, 1, 5. Så kan vi ta og resette, og kjøre i gang igjen, og da går det fra 0 til 5, og så går det videre nedover. Så kan vi også kjøre opp igjen, bare for moro skyld. 1, 2, 3, 4, 5. Og vi ser at telleren fungerer akkurat sånn som han skal. Og det var det jeg hadde tenkt å si om bidireksjonal teller. Takk for nå, håper du har hatt glede av det.